Velkommen til direktesending. Jeg spiller litt mens vi samler oss. Velkommen alle i sammen. Jeg håper dere har hatt en fin helg. Det har i hvert fall jeg. Og vi har vært en liten tur på hytta, og det var jo veldig bra. Skiftet litt stova. Skal vi se. Berit Karin er med. Feirer mors 88-årsdag og hører på. Ja, men da må du hilse til mor og gratulere henne med 88 år. Det er jo fantastisk. Liv Margrethe måtte møte opp på trening en halv time før for å rekke dette. Ja, treninger. Jeg har jo sett meg et lite mål nå at jeg skal virkelig begynne å trene, altså jogge litt. Det er litt hardt, altså, men det er nok nødvendig, tror jeg. Solveig Stensrud er med, og Borgil er med. Jeg har lyst til å snakke litt om det som skjer på onsdag klokka 21. Da er det en ny direktesending av Heime hos Sveinung Hølmebakk. Og da er det altså en helt spesiell gjest som er med, nemlig mamma. Meg og henne skal snakke om Alzheimers sykdom. Og den sendingen vil jeg gjerne anbefale deg. Og så blir det jo masse sang og musikk, og det blir, du kan til og med ønske deg en sang underveis, ønskesang. Så bli med på onsdag klokka 21. Og så er det sånn at denne sendingen og alle disse direkte sendingene på kveldstid er for støttepartnere. Den blir sendt på Facebook-grupper for støttepartnere, og er du ikke støttepartner i dag, så kan du bli det. Eller lese mer om det med å gå inn på den linken som jeg har delt i kommentarfeltet. Nå skal jeg ta fram verdens minst kirkeorgel. Dette her. Jeg satt og spilte litt i dag. En sang som jeg sång en del. Som ga din sønn.
skimte stjernen over Betlehem. Det var Fader vår av Nils Larsen. Skal vi lese litt flere her. Lilian er med. Bare regnvær i Trøndelag i dag, så det er godt å være inne. Ja, det er sant. Gerd Jenny skriver, to barnebarn er med meg i dag fra Vindafjord. Ja. Bjørg er med fra Hundvåg. Nettopp kommet hjem fra gruppetreningen. Ja, nå blir jeg minnet flere ganger her om at jeg må begynne å trene, og det skal jeg gjøre. Solveig G. skriver, den er det lenge siden jeg har hørt. Fin sang. Jeg må jo takke for sist til alle dere som var med på direkte sendingen på Facebook-gruppen for støttepartner på fredag, og så avslutter vi den med et messenger-treff. Det var Solveig som inviterte til det, og det var veldig flott, altså. Vi fikk blant annet en live-rapport fra Måndalen oppe i Romsdal, fra Solveig Ulseth Vold. Det var jo en litt av en overraskelse. Katarina skriver, god fødselsdag til moren din, Berit Karin. Ja, den må du få med deg. Jeg skal nå synge en sang til slutt her nå. Og det er en sang som jeg husker vi hadde i ungdomskoret, når jeg var ganske ung. Samme hvor stort et problem. Samme hvor stort et problem, det kan Gud løse. Samme hvor mektige fjell, de kan han flytte. Samme hvor veldig en storm, den kan han stille. Samme hvor underlig sorg, den kan han lindre. Om han bærer alene vår jord i sine hender, vet jeg at han likevel kan bære. Han som kom.
Ja, før vi takker for i dag, så har jeg altså lyst til å minne om direktesendinger på onsdag klokka 21 for støttepartnerer. Og det er altså mor mi, Maren Anne Hølmebakk, som er et gjest, og vi skal snakke om Alzheimers sykdom. Så velkommen der, og takk for i dag.